Right. Yeah, yeah, yeah. Two, two, two. Ned, sånn at han ikke får så god opp i nesa. Ja, ja. Vi kan sette den kanskje der. Jeg trenger ikke. Ja, ja, gikk bort.
reklamer som leker med resten av verden. Jeg tror vi kan si at vi har en ny skikk og nytt. I morgen er øverst på pallen. Mens de tester sterkeste i staden. 10 av 10 en av de. Godt nytt år, kjære idrettsvenner. Hvert år innledes jo med denne fantastiske muligheten til en idrettsgalla, et av de eventene som blir mest sett gjennom året. Og for å få det til, så vi jo nødt for å ha et lag, og jeg jo veldig glad for at vi har verdens beste produksjonslag med NRK i spissen, pluss andre medier til stede for å formidle det fantastiske året vi har lagt bak oss, og ikke minst det vi skal se fremover. Norsk idrett, vi står nå trygt i en visshet om at vi er verdens beste idrettsnasjon. Det er ikke vi selv som har kåret det. Vi er, med vår modell, så er det andre som har pekt på oss på de resultatene som gjelder. Og det er ikke bare på idrettssiden vi har kåret til det, det også gjelder godt styresett gjennom undersøkelsen for Play the Game. Noen vil si at dette er en selvfølge at vi skal være det, og det ville jo vært naturlig å sagt gjerne at la oss bare fortsette i 2019 på det vi gjorde i 2018. Men da vet alle dere som er her, det at hvis vi da hviler og venter, så vil det alltid være noen som går forbi oss. Vi vil se miste ting som vi burde hatt med, og sette fokus på det som kan være truende, ikke bare for norsk idrett, men for hele idretten i verden. Men på dette seminaret så er det også viktig at vi ser rundt oss, og ser hva er det som ligger til grunn for ordet kampfiksing. På den ene siden er vi vakre og naive, og tenker alltid at den beste vinner. På den andre siden så vet vi at hvis vi ikke passer på dette i forhold til kampfiksing, doping, juks, eller at vi påser at den rette vinner, så ødelegger vi ikke bare for de, men vi ødelegger hele fundamentet som idretten er basert på, nemlig fair play. Juks i enhver form er ødeleggende. Doping er juks. Å filme seg til et straffekast eller spark er juks. Å lyge på alderen i aldersbestemte klasser er juks og kampfiksing eller manipulering av selve idrettskonkurransen. Det er det fundamentale vi må stå opp for, både som ledere i organisasjonen, men også helt ut i idrettslagene, både på trening og på kamp. Vårt ønske med å sette fokus på kampfiksing i dag er nettopp å løfte denne bevisstheten for alle oss i norsk idrett og for norske politikere, sånn at vi er i stand til å forstå, og der vi trenger både lovverk, der vi trenger idretten sin egen selvjustis, og ikke minst der vi trenger fokus og bidra i den internasjonale diskusjonen for å påse at vi opprettholder fair play.
Det er sånn at i, på noen steder så settes det nå disse odds på cricketkamper om at det er betalt ut penger til gode ungdomsspillere i Norden for å tape det første settet i tennis, men fortsatt vinne kampen. Nettopp fordi at de er så mye bedre enn motstanderen sin. At det er satt beløp på 100.000-klassen på en juniorkamp i norsk fotball. At kampfiksing handler om på forhånd å bli enige om hvem som skal få den første kørneren, det første innkastet, eller hvor stor seieren skal være, eller hvor stor tapet skal være. Folkens, kampfiksing er alvorlig. Dette er vi nødt til å ha et fokus på. Vi må vite mest mulig, derfor dette seminar og fokus i dag. Vi må klare å overvåge dette. Og der vet vi jo at Norsk Tipping, som er en fantastisk samarbeidspartner for idretten og frivilligheten, det er bærekraften på troverdigheten og for idretten å være med og støtte opp som Norges største barne- og ungdomsorganisasjon. Det er et verdispørsmål. Og vi må ha kontroll. Disse kreftene må aldri, aldri få ødelegge vår fantastiske idrettsmodell. Jeg har tatt på meg denne dressen i dag, som både har det paralympiske, det olympiske, Special Olympics for utviklingshemmer og døve. Og det er jo nettopp dette som er det unike for vår organisasjon, det er at vi er en felles samleorganisasjon. Men jukset skjer i alle lag, og vi må aldri bli naive for å sette fokuset på det vi alle er så glad i, nemlig det å vite at kampen skjer rettferdig, på like vilkår, og med verdien i bånd, idrettsglede for alle. Jeg gleder meg til dagen. Jeg gleder meg til å... Jeg vet jeg kommer til å bli provosert. Jeg vet jeg kommer til å rive ned noen varme, forhåpentligvis naive tanker jeg har selv, med de innlederne som kommer og skal fortelle sine historier rundt forbi fra verden. Så, kjære venner, jeg ønsker oss alle lykke til, og til å lede oss gjennom dette, så er det en glede for meg å invitere Erik Wold til å lede oss gjennom dagen. Igjen, hjertelig velkommen. Ser veldig frem til å være sammen med dere. Tusen takk, Tom. Riktig god ettermiddag, alle sammen. Det er en stor glede og ære for meg å få lov å være her og skulle være sammen med dere i disse snaue to timene. Vi skal diskutere dette, som idrettspresidenten sa, ubehagelige, men uhyre viktige sakskomplekser som vi skal snakke om i dag. Men så er det altså, vi er jo på idrettsgalla, og det er idrettsforbundet vi snakker om, og her sitter vi altså helt på våre ender og skal gjøre det liksom nå i to timer fremover. Så står det med det at vi er, mange av oss har reist, mange av oss våkna i fremmed seng i dag, altså ikke fremme i feil sånn, men på en hotellseng i stedet for hjemme. Og mange av dere har stått opp tidlig i dag for å komme hit og være her i tide. Så har alle gjort morgenstrekken? Alle har gjort morgenstreket, jeg tror ikke det. Vi må ta to minutter nå. Bare, det går veldig fort. Alle reiser seg. Idrettspresidenten kaster jakka, det er ikke noe, det må ikke det, altså, men det er lov. Men vi skal gjøre det så enkelt at vi bare rett og slett skal strekke så mye vi klarer opp på tærne og strekke og sånt. Og så gikk det. Og så skal vi... Ta armene ned den veien, og da må vi være litt forsiktig, så vi ikke slår til naboen. Og så skal vi strekke det så langt bakover som mulig den veien. Og så er vi snart ferdig, altså. Og så er det foran, og så er det håndflatene mot hverandre, og så vrir vi så langt som mulig den veien. Og nå er vi veldig snart ferdig, og så vrir vi så langt som mulig den andre veien. Og så er det tilbake igjen.
og håndflatene mot hverandre. Og når jeg sier klapp, så klapper vi. Ja, ja. Det utrolig mye som jeg har da ikke visst om, og som jeg nå har fått en lite innblikk i på disse dagene jeg har jobbet med dette her. Hvor mange av dere har satt penger på at Ingvild Flugstad Østberg skal vinne om en snau time? En har gjort det der. Hvor mange av dere visste at det går an? Hva vet dere om oddsen for at hun skal slå Neprajeva, er ikke det hun heter? Den 1,60. Bare se her. Og hvis Neprajeva vinner, så altså oddsen 2,20. Og hvis vi ser på den andre plakaten, som altså i sammendraget. Er det det? Ja. Da altså 2,1 i odds på Ingvild. Dette her foregår i stor stil. Og det skjer altså nå. Og jeg sier ikke at det er jo ulovlig i Norge sånn sett, men det er ikke nødvendigvis sånn at noen har juksa her. Men altså, potensialet for juks så enormt. Henrik Nordahl, som fagdirektør, avdelingsdirektør i Lotteritilsynet, ansvarlig for enheten mot kampfiksing, kampfiksingsenheten, fortalte meg ett tall, for eksempel. Det omsettes på norsk eliteserie, spilles for 20 milliarder kroner i norske eliteserien fotball. 1% av de pengene spilles i Norge. Og jeg vet at Tonje Sagstuen, for vi diskuterte dette i går, er skeptisk i det tallet, men det en av de tingene vi skal diskutere når vi skal ha debatt litt etterpå. Nå det glede for meg å introdusere statssekretæren i Kulturdepartementet, som skal foreta den offisielle åpningen og hilsen fra regjeringen. Frida Blomgren, vær så god. Kjære idrettsvenner, idrett glede, og idrett mestring, og idrett samhold og fellesskap, og idrett store opplevelser. I dag så skal vi diskutere et tema som litt mindre hyggelig del av idretten, men fortsatt veldig, veldig viktig. Sammen med i oktober så var jeg på idrettsministermøte i Tbilisi. Der var tema korrupsjon og menneskerettigheter. Også to veldig viktige temaer at idretten går foran på, og som myndigheter må stå bak. Om vi legger til antidoping og kampfiksing, så har vi fire alvorlige temaer, men der idretten helt avgjørende, og de myndigheter som på en måte ønsker å slåss for en ren idrett, også må gå foran. Kampfiksing manipulering av idrettskonkurranser. Og kampfiksing undergraver de positive verdiene som idretten bygget opp på. Ja, kampfiksing faktisk en trussel mot idretten. Men idretten kan jo ikke jobbe alene mot kampfiksing, så vi trenger samarbeid mellom idretten og offentlige myndigheter. Sommeren 2012 startet politiet etterforskning av kampfiksing i to kamper i norsk andre divisjonsfotball. Det var en oppvåkning for norsk idrett, og det var en oppvåkning for norske myndigheter. Det var en oppvåkning for meg, som akkurat jeg har jobbet 7 år i Vålerenga fotball, har vært arrangementssjef, og jeg må si at jeg hadde en litt naiv holdning til dette. Ja, tanken hadde ikke slått meg engang. Så nå måtte vi også forholde oss til denne virkeligheten. Erkjennelsen som ble skapt i 2012 har vært avgjørende for Norges arbeid på dette området. Vi fikk en nasjonal handlingsplan mot kampfiksing, og vi fikk et nasjonalt samarbeidsforum mot kampfiksing.
Og vi fikk etter hvert en nasjonal enhet, plassert i Lotteritilsynet i Førde, med ansvar for å koordinere arbeidet mot manipulering av idrettskonkurranser i Norge. Erkjennelsen av utfordringene har naturlig nok vært størst i fotballen. Jeg vil samtidig understreke en ting. Kampfiksing begrenser seg ikke til fotball. Det begrenser seg heller ikke til de øverste nivåene i idretten. Og det er lett å tenke at dette ikke angår min idrett, eller at det angår ikke oss på juniornivå. Da vil jeg spørre, er du helt sikker på det? Ikke all kampfiksing er knyttet til pengespill. Men utviklingen i det internasjonale spillmarkedet har gjort idretten mer utsatt. Kanskje tilbyr ikke Norsk Tipping spill på dine konkurranser. Det kan likevel være spilleselskaper i andre land som gjør. Og selv om kampfiksing kanskje ikke er et problem i din idrett akkurat nå, så kan det raskt endre seg. Det er viktig å ha et bevisst forhold til temaet den dagen du plutselig blir stilt overfor problemet. Handlingsplanen fra 2012 skapte en tydelig forankring av arbeidet mot kampfiksing i Norge. Alle berørte parter følger eierskap til arbeidet. Idretten, Norsk Tipping, Lotteritilsynet, politiet og Kulturdepartementet samarbeider tettere enn før. I 2015 fikk Lotteritilsynet i oppdrag å etablere en nasjonal enhet med ansvar for å koordinere arbeidet mot manipulering av idrettskonkurranser. Den finansieres av spillemidlene til idrettsformål, og enheten skal styrke samordningen av arbeidet i Norge. Den skal sikre at alle berørte parter kan ivareta sine oppgaver på en effektiv måte, og den skal bidra til mer målrettede tiltak. Jeg vil benytte anledningen til å skryte av det arbeidet som den nasjonale enheten gjør. Både for idretten og for Norsk Tipping og for politiet så har enheten en stor verdi. Den fungerer som et bindeledd mellom partene. Den innhenter, analyserer og deler informasjon og bistår i konkrete saker. Og den bidrar til å heve kunnskapen. Og enheten har styrket Norges arbeid på området, definitivt. Og også norsk idrett har gjort viktige grep de siste årene. NIF har i sin lov innført særlige bestemmelser om manipulering av idrettskonkurranser. En rekke handlinger knyttet til en slik manipulering er straffebelagt. Det inkluderer også at unnlate å rapportere om manipulering av idrettskonkurranser. Samtidig må et tydelig regelverk kombineres med kunnskapsbygging og forebyggende arbeid. Utøvere, trenere, ledere og dommere må kjenne regelverket. Hva er lov? Hva er ikke lov? Hva er konsekvensene? Kunnskap gir kompetanse til å gjøre de riktige valgene. Norges fotballforbund har utarbeidet lett tilgjengelig informasjonshefte om kampfiksing. Og i heftet gis det svar på følgende spørsmål. Hva er kampfiksing? Hvilke regler har vi i Norge? Hvilken risiko løper du? Og hva gjør du hvis du blir kontaktet? Dersom noen ber deg om å manipulere en konkurranse, er rådet fra fotballforbundet følgende. 1. Gjenkjenn situasjonen. Husk hva du har lært om tema. 2. Si klart og tydelig nei. Bruk kompetansen din til å avvise tilbudet. Og 3. Rapporter henvendelsen. Fortell det du vet til klubben din eller til forbundet. Jeg vil tro at bevisstheten om dette tema varierer mellom de ulike idrettene. Kunnskapen og kompetansen Norges fotballforbund har bygget opp er verdifull også for dere andre særforbund. NIF kan også spille en viktig rolle når det gjelder å spre kompetanse og erfaring mellom idrettene. Kompetanseoverføring vil bidra til at en samlet norsk idrett står bedre rustet i arbeidet mot kampfiksing. Vi som myndigheter står sammen med idretten i arbeidet mot manipulering av idrettskonkurranser. Og vi skal følge opp Europarådets konvensjon mot manipulering av idrettskonkurranser. Og vi skal legge til rette for god samordning av arbeidet i Norge. Og vi skal sikre gode rammebetingelser for arbeidet i den nasjonale enheten. En effektiv innsats mot manipulering av idrettskonkurranser forutsetter at vi står sammen i arbeidet. Og vi trenger bidrag fra alle berørte parter i Norge. Fra idretten, fra Norsk Tipping, fra den nasjonale enheten i Lotteritilsynet, og fra politiet og fra Kulturdepartementet.
og vi trenger et sterkt internasjonalt samarbeid. For kampfiksing kjenner ingen landegrenser. Det berører alle land, også Norge. Tusen takk og lykke til i dag. Ikke gå, ikke gå. Du skal få gave. Dette en, jeg har drukket opp innholdet, en flaske. Og så det treningshåndkle. Og så det tusen hjertelig takk. Takk skal du ha. Nå har vi et problem med. I have trouble with your name again. Chimenya Muetwa, han en zambisk fotballspiller. Som ble kjøpt opp av Rovaniemi Palusera, altså i Finland, i 2007. Han gjorde et kjempeinntrykk allerede første sesongen, skåret 17 mål. Så hadde han et skadeavbrekk, og så var han toppskårer for laget. Og så ble han da plutselig arrestert, og i 2011 dømt for kampfiksing. Fikk først 1 år og 8 måneder betinget fengsel. Straffen ble satt noe ned etter hvert. Han ble utstengt fra all fotball av FIFA i 2 år, worldwide, og så gjorde han litt grann i Botswana og sånn, men karrieren som fotballspiller, den var egentlig slutt. Nifar en snart 40 år lang historie med bistand til Zambia og andre land i det sørlige Afrika for å bygge solide organisasjoner som tilrettelegger gode aktiviteter for barn og unge og som støttet av norske myndigheter gjennom NORAD. Og det således da en del av den norske bistanden. Og etter at Chimunya sto frem med historien sin, så han blitt en viktig samarbeidspartner for NIF både i Norge og i Zambia for å jobbe aktivt mot kampfiksing. Og nå skal dere altså få høre hans spennende og fascinerende historie, Jeg en kampfikser. Ladies and gentlemen, please welcome from Zambia, Mr. Chimunya Muega. Hello. I hope you're going to understand me with my African accent. Yeah, because I didn't get anything what he was saying, what she was saying. Yeah, I hope you were saying that I was handsome. Yeah. Yeah, my name is Chimunya Abishai Moetwa. As you can see, the title of this, I said Hero to Zero. Yeah, I became a hero. Yeah, when I was playing my football. And then I got busted. I got arrested. Yeah, but I can't show that I was handcuffed. But I wasn't handcuffed. At least they gave me some dignity. But they took me to jail. Becoming a hero, I got the dream move. Every African player wants to play in Europe, and I happen to be one of them. I played in my country when I was very young, and my classmates used to tell me that I was older than them because of the skill that I possessed. I was very talented, thanks to God, and so I rose through the ranks. I played in the Champions League, the club Champions League. I played for the biggest team in Zambia. Then I went to play for the national team. After the national team, then I got the dream move to Finland. And I happened to have scored a couple of goals in the World Cup qualifying games. So I was that good. Yeah, I was that good. Yeah, and I'm a joint, up to now, I'm still a joint record holder of scoring 12 goals in 12 consecutive games. I was scoring like in every game. And
and that's me, doing the best I was meant to do. Then I became a bad guy, very bad guy, because the one thing that I loved, the only thing that was given to me that made me to earn lots and lots of money, I betrayed it. I cheated on the love of my life. I'm sure most of you here are married, and then you get to betray and cheat on your wife or on your husband. That's what I did, because football is my love, football, and I cheated on my love. And I promise you today I'm not going to be emotional, because whenever I speak like this, I get emotional sometimes, but no, I'm not going to be emotional. Yeah. And I met Prince Charming. I met Prince Charming. I was like Fiona in Shrek. I was in the castle, and Prince Charming came to see me. He told me, you're good looking. So I want to marry you, kind of. Then he started enticing me, grooming me, giving me whatever I wanted. For example, he would offer me coffee, and then he would give me something like 10,000 euros for coffee. He would give me 1,000. It started from 500 euros to whatever, just giving me monies like that. And I was like, wow, this is truly Prince Charming. I think I need Prince Charming to be rescued from, you know, in Africa, the wages are not like in Europe. So my salary wasn't that good, even when I was playing in Finland. But when I was offered 10,000 for coffee, I was like, this is really good. And I started spending money buying useless things, clothes, cars, whatever one would want. Then I got busted. Yeah, and you know where you are playing football, and then this person who happens to be your Prince Charming, you were thinking was a Prince Charming, then starts telling you things like, you know what, this thing that you love, and you love scoring. I know you're the top scorer in your club. I was two times the top scorer in my club. Then he says, I want you not to score in this game. And then he had groomed me very well, and I trusted him. And when he said, don't score, I was like, ah, okay, why shouldn't I score? No, but I've given you monies. And every Friday before a game, maybe on Saturday or Sunday, he would give me monies like ranging from 10,000 to whatever money. He was giving me such money. And then he would tell me things like, okay, I don't want you to score. Remember, you've got monies at home. Then I was like, yeah, I remember, I can buy another car. Yeah, okay, no problem. You don't want me to score, I won't score. And then I was not scoring. We got relegated as a team. Then in 2010, because I've been fixing matches for about a year that time, and then in 2010, we went into the lower ranks. Then he offered me money again that we want you to fix. But I said, this time around, I'm not going to fix to lose, because I want to go in the top league. Because in the top league, the odds, like you were seeing the betting, in the top league, there are more. So I said, if you want to fix matches with me, you have to pay me to win, to score. Then he said, no problem, we can bet on anything. If you want to go to horse racing, we can bet. If you want to cricket, we can bet. If you want tennis, we can bet. So since you are playing football, we are going to bet, no problem. As we'll tell you, just score four goals in this match. Me, I'll get my monies. I said, all I need is to score four goals. No problem, I'll go and score. And then
Then I started scoring with my friends, of course. And we played in some games where we are asked to score maybe 8 goals, and then we failed to do that. And then the money you have to pay him back. And we would do that all the time. We would pay him back. So then the arrest. I went to jail. I spent 9 days in jail. After 4 days, I went to court. And then after court, the court said, since we are still investigating, you have to go back to the cell. Then I was transferred to another town. I'm telling you, I was depressed. I was tortured mentally. I was broken. Everything was shattered, you know, like from hero to just like that. Everything I did, I worked so hard to be at the top, but because of being enticed with money, I lost it all. It was all down the drain. I was in the cells. Imagine I was picked on the football pitch. The police came to arrest me from the football pitch. I didn't even have time to go and see my wife and my little son. By then, my son was about 3, 2 or 3. I didn't even say, honey, I'm going to jail. No questions from her to ask me, why are you going to jail? Because she didn't know that I was fixing matches. All she knew was, you've got so much money nowadays. What's happening? Yeah, I'm working, you know, I'm working. I need to buy you nice clothes, like this jacket, which is worth, I don't know how much it is. I was just given yesterday that this is very expensive jacket. You see, so I didn't do that to my wife. All she knew was people, the police going to the apartment to get any device, electronics. And then she was asking, but where is he? I was in the jail. Then I came out, started waiting for the trial. The trial took about a month. We would go in court around 9 in the morning, and then at times we would spend the whole day. The longest was from 9 up to 2 a.m., just in court, talking about our case, because they really wanted to get us out of Finland, but they wanted to find a way, because match fixing that time was a bit silent, so they needed to study more to get us to charge us with something. Then I was given 1 year, 8 months, I was sentenced. Then that time, I felt that I was unfairly treated. So I had to appeal. I appealed, but whilst I was in my country, so the appeal went in my favor, but still they didn't get the conviction. The appeal reduced the sentence to 8 months, from 1 year, 8 months to 8 months. But still, I was convicted. That time, I thought I was unfairly judged. But today, if I was arrested today, I would say I deserve what I've got to get. And 1 year, 8 months which I was given, today I think it was even less, because I'm supposed to be in for a long time, because this is cheating. Cheating is cheating. A wrong is a wrong. It doesn't matter whether you cheat with 500 krona, yeah, 500 krona, or 10,000 krona, 20,000 krona, but cheating is cheating. If you are playing ice hockey, yeah, we went to see ice hockey. Wow, I need to try to skate. Yeah, so nice.
whatever sport you are doing, as long as you cheat, you can cheat with the throwing, you can cheat, you can dive, that is cheating. You get the punishment in the head. You cannot be caught, but you are caught here. You become a prisoner in your mind. And I became a prisoner. When I was back, look, the betting. This is in my town. And if you can see, there are about four booths, betting companies. In a street, in one street, like 100 meters. And then there are so many. This is something that you and I, we should think about. Betting is not bad. And the betting companies, they are not bad people. The person who gets to start betting, gets addicted, and then just wants to win, now becomes the person bad. Because you start putting the betting companies like they're bad people, but they're also here to make money. They're a business as well. You understand? That's how it is. But this is in one street in my country. And then it's growing every day. So many Zambians, they've become addicted to betting. And they're becoming what is the right word? Not the big English word. The right word is they're becoming gamblers. They're becoming addicted. And it's not so good. I went back home, served my sentence. I was given 1 year suspended sentence. And then FIFA came in, and I was banned for 2 years. I was privileged enough to be banned for 2 years. Others, they've been banned for life. I was given 2 years. And today, I can say I needed to get the life ban. But we thank God that I was back. I went back home, played football. Then I went to Botswana. I went to play in Uganda as well. But still, I was not okay in the head. I was a prisoner now in my head. I even got depressed. Then I went on separation with my wife for 10 months because my wife couldn't understand me. I was depressed. I became so, the good part is I'm not a violent person. But I tortured my wife because I was down. And a lot of people who have been cheating on these other things, they are still down. They don't get out from the hole. You have to be very strong to come out. It's not easy. I played football again after the match fixing. But I was not okay. Today I'm coaching. I'm a football coach for Red Arrows, a top league in my country. But when I started coaching, I have been seeing the same trend of athletes going through the same things. An athlete's mind is to win. But what does it take for you to win? At what cost? That's how an athlete's mind is. I'm seeing that even today. But I decided to put a stop to that. And I thank God that NIF came at the right time when I was depressed. Then I've been doing these workshops and all those things. But when NIF came, they pushed me to come out from the hole. They pushed me. And they gave me a platform where I could speak out. And then, honestly speaking, I can tell you that the more I share my story like this, I am free. I am free, and I can tell you that my friend, one of my friends who remained in Finland, and the others, now they want to join the campaign
which we've started. We are doing the Yes to Clean Sport campaign, and it's been well received across southern region Africa. The people, they want to share. In Africa, especially in southern part, the fixer who fixed me fixed a lot of countries. He took the countries, like a football team, national team, he take it to another country just to lose. And then they go back, just like that. But today, I am seeing beautiful faces listening to me saying, I cheated and I don't want to see any other athlete cheat. It is depressing when you are caught. Very depressing. Others can even kill themselves. I thought of committing suicide, but I thank the people who are supportive. NIF as well, they've been supportive. The former technical director of football in Zambia, he got me and said, you know what, you didn't kill anybody. All you wanted was money. But I am going to groom you. I sat with him for 1 year in his office. He was making me to be a football instructor, which I became. But even if I was doing that, I was still a prisoner. Then I decided, if you want me to be a football instructor, then I need to start teaching ethics in sport, how an athlete should behave. And I said, we are going to start with the administrators and the coaches, so that they inculcate the knowledge into the athletes, the young ones, when they're growing. Because you find one coach has got about 35 athletes in his rank. And then if you tell him that the way an athlete should behave is like this, he's going to talk to 35. If you talk to 35 times two. So you have a lot of people changing, and this is my goal, and it should be your goal as well. And I want to commend Norway. Yesterday I was told that you were ranked the best when it comes to good governance in sport. And if you may allow me to ask you to clap for yourselves, please. Yeah. Yeah, so we've been doing this campaign, and Jeje Okocha is he's a legend in football, and he's supportive of the initiative. He was voted BBC African Football of the Year twice. There's Kanute. Frederick Kanute played for Tottenham, played for teams in Spain, big players. So they are all supportive. I hope you are supportive. Yeah, I know you are. Just few days ago, I was on BBC. I hope now with the right reasons. Yeah. I've been sharing my story that, you know what, I cheated, but I don't want to see any other person cheat. So BBC came and they did the interview, and it's gone viral. And today I'm here, very happy that I can speak to you as well. And I hope this is BBC as well. So I've been taught, tack for my. Yeah. Thank you very much for sharing your story with us, Mr. Chimunya. Thank you. Chimunya. Yes. It is. Yeah, you go to try. Here you have this little present. Oh, thank a bottle, you. Empty bottle, and this towel. Thank you. I hope you're not grooming me to do something. But please don't leave. I have a couple. I want to ask you a couple of questions, if you allow me. It's fine. You told us that you didn't speak to your wife, you didn't tell your wife about this when it
was going on. Did you discuss your situation with anyone at all during that period? Yeah, my teammates. Because I was not fixing the matches alone. I was fixing with my teammates, and so it you know, when you are doing something, it becomes norm. It becomes a part of you, and especially when money is involved, you can't see the wrong. So you also ask them sort of to help you with fixing the games, your teammates. My teammates. We were fixing the matches together. Okay. Yeah. Okay. And when the time when you were arrested, did you fully realize and understand at that point what you had been doing? I can say no, but at that point, reality came that actually I was doing something bad, then I was arrested, but I can say no, because I had to appeal, because I was thinking it was, in a way, okay. But you told me when we met yesterday that now, these 5-6 years later, you realize that you got what you had deserved. You got the penalty that you had deserved. You had been doing, as you told us here, something wrong, and you should be punished for it. Yeah. I got what I deserved. Today I would even ask the people who gave me the punishment to even increase the punishment, because I did something bad. If a kid sees you doing something wrong, you also emulate you. So we have to think about the little children. Today, my son said to me that I am proud of what you're doing, and telling me that I should not cheat, I should behave. And when you are in sport, that I've been telling the others, that I felt like I've won the Ballon d'Or, and I said, because my son is 11, and he tells me that, Dad, I am proud of you. I think there's nothing that can be compared to that. Once again, thank you very much for being with us today. And you also have been interviewed by NRK today. They are following you around today, and hopefully we will see you in Sports Revue in morgen. And if you were thinking that match fixing is all about football, you have to think once again. Now we are going to dive into the tennis world, together with our next speaker, who is education and training manager at the Tennis Integrity Unit in London. Please welcome Mr. Matt Perry. Thank you. The floor is yours. Thank you very much. Good afternoon, and first of all, thank you for inviting me to speak today. It's a great privilege to be here at this event, and hopefully I can give you an understanding of the sport of tennis, the problem we face, and hopefully give some ideas as to the challenges that presents, but also the opportunities that we have to make a difference in our sport, which hopefully you may be able to understand and to use in some of your situations. And it was fantastic, very, very interesting to hear the athlete side of it, and thank you for sharing that story. Unfortunately for me, I wasn't blessed with the same skills, which is why my presentation is from the other side of the fence, working within the governing bodies to prevent match fixing, prevent this corruption entering our sport. But I want to show you just a quick introduction to tennis, to our sport. Within the professional game, there are over 120,000 matches every year.
Every single one of these has some form of data and betting market in it. There are 15,000 professional players. So that's our pool. Those players are playing at every level, from Grand Slams down to 15K ITF World Tour tournaments. And we're the third most bet on sport globally, behind just football and horse racing. So this starts to build an idea of some of the challenges that we face. We have to monitor all these matches, we have to educate all these players, and we have to also deal with the popularity of betting in our sport. Much like the example you saw earlier, just one regulated bookmaker offers 34 different ways that you can bet on tennis. But that's not limited to just before the match. There are 18 pre-game markets. There are also 16 in-game markets. So each of these provides an opportunity for manipulation, potentially. So that presents a challenge to us. Outside of those regulated markets, there are also unregulated markets offering a number of other opportunities. So there could be as many as 50 different ways once you apply different accumulators and different ways in which you can bet. Then we have the volume of betting. So these numbers, they're not the telephone numbers for each of these tournaments. They are the total bet on each of these Grand Slams last year. And that's just through one operator, a large operator. But as you can see, billions and billions of dollars each year just on those Grand Slam tournaments. Now, obviously, there's a risk at that level. This kind of money involved in our sport, it's estimated that it's between $75 and $100 billion a year is bet on tennis. This attracts our Prince Charmings. We call them something different. We refer to them as criminals. but they have the same. They operate in the same way. They want their slice of this money, and they approach our players. This match, just picked at random, you can see there's nothing particularly special about it. The 30th best player in the world plays the 115th best in a first round match in an ATP tournament. However, there was over $1 million bet just on this one match. The same in this women's match, over $2 million bet on this match. So all of a sudden, that big amount of money and, you know, the big wide world of tennis, all of a sudden, that risk becomes very personal. That Prince Charming's going to walk through the door. He's only got two people, not 22 people to approach. These guys have a lot more agency, a lot more control over the outcomes of their matches, which makes them a real target. And it's not just the players. In our sport, the umpires, the officials are also targets. Every single one of those 120,000 matches that provides data, the origin of that data is the umpire. So they have a device which scores. So that's where the betting market starts. So clearly there's opportunities there for those umpires also to manipulate outcomes, to delay scoring to allow betting. We've also seen umpires entering fictitious points. So a game concludes and a player may have won 40-15, then they win the next point, they've won that game. However, the umpire announces that, and they've continued to enter additional points within that match. We're taking steps to alleviate that because they're now mic'd up. So we can hear what they're saying, so we need to make sure that their score is the same as what they're putting in. But again, that's a real challenge to us. We also have these guys. They operate on the sides of courts in every country. And again, I think one of the themes that hopefully you'll see through the presentation is that this doesn't have borders. It doesn't stop nice and neatly at the edge of one country and not go into the next. There's a lot of different agencies involved, different challenges, and we need to coordinate as much as we can
to eliminate the problem. These guys transmit data. So they're transmitting data, betting illegally, and providing information for unregulated markets. They also go to great lengths to do that. You can see just here, these buttons control this system. And this was found at the US Open, one of our premier events, our Grand Slam. And this guy was tapping out the score ahead of time to help people bet. So we have that challenge as well. And these guys also tend to be the ones who are going and approaching players, because they're at events, they're going, certainly in Europe, they travel because of our ease of access. It's hard for me to say that at the minute as a British citizen, but hopefully we'll maintain that. But there's a challenge here where they're able to go from tournament to tournament and get to the side of a court and either transmit data or speak to players. This was recognized by an independent review panel who have conducted a 2.5 year long investigation into our sport. And as it says there, the nature of our sport lends itself to corruption. There are so many opportunities for players, officials to manipulate. There's also a lack of security at some of our lower level events. And if you add into that the popularity and accessibility of sports betting, you can see there's a recipe for corruption. And I'd encourage everyone sat here today to consider how some of those principles could apply to your sports, the sports that you're involved in. It might not be that there's a huge amount of betting, but what are the temptations? Much as was said earlier, at the lower level of our sport, below 350 in the world, these players aren't breaking even. They're struggling from day to day to make it from one tournament to the next. They might be sleeping in a car. They might be traveling overnight, playing one day, then the next in a different country. What similarities are there in your sport? What challenges do your athletes face? And what might tempt them to make that wrong decision? Because it's not a problem just in tennis, just in football. It's something that's individual to that person. And once they've met that criminal, as I'm going to call him, you know, what was it that they did? How did they groom that individual? It's very much an individual risk. So for tennis, that's where we come in, the Tennis Integrity Unit. Our job is to maintain the integrity of tennis. We work with each of the 7 governing bodies. They fund us and they govern us to maintain our zero tolerance approach across the sport of tennis. So as I said, we do have a challenge in tennis. We currently have over 55 cases where people are banned, ranging from a couple of months right up to a lifetime ban. And it's our job to maintain that. We have 3 key strategic objectives, and I'm going to talk to you a little bit about how we try to maintain the integrity of tennis in our unit. Education, prevention, and investigation. So my role within the unit is education. For me, obviously, I think it's of the utmost importance that we get to athletes early, as was said, and we give them the right information at the right time, and we find the right intervention points. So this is my aim, the aim of my team, to inform, educate, and protect. So we need to look at when are our best opportunities to provide an intervention. Clearly when players are young, when they're joining our sport, and getting to the coaches is, again, to pick up on a point made earlier, is vitally important to us, because I can't be there everywhere, but we need to educate and inform people of the rules that are in place. We then need to give them this platform to understand what they mean, and we can't be with that person when Prince Charming approaches them. We can't be by their side. We need to be able to give them the ability to make the right decision. They need to be robust in their decision making. So that needs to be a key part of our program, to protect them when they have to make those decisions. They're making decisions on a day-to-day basis,
And the reason they've got to where they've got to is because they're pretty good at making decisions on the pitch, on the court. But we need to make sure that they're protected and making the right decisions off the court as well. We also extend that to all the stakeholders that you can see there as well. And my program, it's as holistic as possible. So we go to players, we go to officials, coaches, trying to educate them, give them information in their language. Currently we have six, not Norwegian yet, I'm afraid, but trying to give them as much information as possible, make it accessible. We also have a mandatory online education program for all of those 1,500 players, 15,000 players, and for all 5,000 officials across the world of tennis. So they all have to go through an online program to at least have the first starting piece of knowledge. But we then want to supplement that with regular education opportunities. So we conduct one-to-one sessions. We work with athletes coming through and provide workshops. And we're still quite young. We're only almost 2 years as an education team, but we're developing more and more to hopefully give as many opportunities for those players to understand the rules and to be able to apply their knowledge. For me, from an education perspective, the last thing I want to hear in a court situation when they're going through that process is that they didn't know. Because if that athlete doesn't know, then it reduces their fault. As again was said, there's a basic understanding of right and wrong. Everyone has that moral compass, but it's my job within tennis to make sure that we're making our players apply that correctly to each of these decisions. So from a prevention perspective, what do we have in place? So first of all, we have our anti-corruption program, our rules. That comes with sanctions and tariffs for fines. And that is, as I said, up to a lifetime ban and up to $250,000 fines. And we do have a number of those already in existence. They're on our website for public view. And that obviously is a prevention tool because it shows that we have teeth. It shows that we're able to remove these players from our sport. We also have a lot of partnerships and memorandums of understanding. So we work very closely with the betting operators. We work with other governing bodies. We work with national platforms which coordinate the links between betting, sport, and governance. And in fact, we've worked on a number of occasions with the national platform here in Norway, who work to make those links and protect the sports. So it's really important for us that we're getting that information and we're able to work with all these companies so that we get the data, which can be an indicator of match fixing. Tournament presence. So from an education perspective, we go to as many tournaments as possible, but also our investigators are present. We have signage up at our tournaments reminding players of their obligations, the rules, and we want to make sure that we're there. Clearly, that's not going to stop the problem, but it might disrupt some activity. It shows that we're there, and there's an opportunity there to begin some prevention. We also have confidential reporting, which is vital in any match fixing or doping prevention, to ensure that as part of our rules, any player, official, or tournament staff who is aware of or has been approached by a corruptor, they must report that to us. So we need to give them the opportunity to do so, and that again prevents people taking actions, but also it means that we can learn a bit more, and that feeds into our investigation process, which I'm going to go through shortly. We also have rules on transmissions of data. So those people that we saw earlier transmitting through shoes or phones or devices, we can remove them from tennis events. Where the local rules permit, we can remove them. Lastly, we have a list of non-credentials. So anyone who's been subject to that process that we suspect is part of that problem, we can put them on that list. They can't access any accredited tennis tournaments anywhere in the world. Lastly, investigation. So again, from our perspective, it's very important that we're able to take
charge and to remove these people from our sport to protect it as a whole. So very quickly, I'm going to talk to you about how we do that. Four main things here. I appreciate this is quite small for those at the back. The top one there is match alerts. So through those partnerships that we have with the betting industry, if there's an unusual betting pattern, then we will receive that sometimes before a match, sometimes during, sometimes not till afterwards. But they're observing who's placing bets on what outcomes, and if that goes against the trend or they have a big amount, then they tell us that. We also have reports from players. So maybe on that confidential line, or we've actually gone and spoken to them and they've confessed some information. LEA law enforcement agencies, we work again through those national platforms to receive information or intelligence from the law enforcement who might be dealing with a criminal investigation. There's currently a big investigation in Spain in tennis. It was made public just before Christmas, and there are a number of tennis players who've been arrested. So we're working with those our Spanish colleagues to understand and receive their information to ensure that not only is there a legal penalty, but we can also apply a sports penalty to them as well. This all comes together into our database. So we accept that information. We start by investigating. We are also able to conduct interviews with players, their agents, their coaches, the tournament staff, the officials who were there for that match, to try and understand what happened. So at this point, we might actually go back and ask for some more information, because what our investigators are trying to prove is they want to get the facts of the case. We're not trying to prove that someone's guilty or innocent. We want to know the facts. So it's really important that we go back through that cycle and maybe gather some more information before we take it to a hearing. So we then, our investigators will compile a report if we want to charge that player. And at that point, it then goes to an independent hearing. So we have a number of independent hearing officers who actually conduct these completely independently from tennis. So we're not in control of the outcome. And lastly, there's an appeals process. So much like what was discussed there, internally with tennis, but also we go directly to the Court for Arbitration for Sport, so that there is an opportunity for us to appeal if we think the sanctions are too low, or the players also can appeal too. And my last point refers back to the independent review of tennis. So this final report was published just before Christmas. And I guess the good news for us is that within tennis, there were allegations that there was potentially a cover-up or something going on within our governance structure. Our governance structure was given a clean bill of health. So we're doing the right thing. But they've also given us, in 12 different areas, some recommendations for improvement. So again, from a governance level, there's some really interesting information within there, and hopefully some learning for, certainly for our sport, but also for other sports where, you know, we've been dealing with this issue for a number of years, and we have quite a lot of experience of dealing with the problem. So hopefully we can help other sports, and we're very keen, like being here today, to be able to share our knowledge and experience, but also to learn from others. And I'd encourage you to please get in touch. Do visit our website for more information, and I'd be happy to receive any correspondence from any of you personally as well, if we can help. So thank you very much. Thank you very much, Matt, for informing us about your work. And this one is for you, and this one is for you. Thank you. And I should have asked you a lot of questions, but we are now running out of time. But you will be with us this afternoon, so people can talk to you absolutely afterwards, yeah, if they want to know more about what you're doing. Certainly, yeah, I'll be around all day. Thank you very much. Thank you. Let's go. Til den saken som den store kampfiksingssaken i norsk
idretts- og fotballhistorie fra 2012. Og titlen på foredraget til Arne Kloff, det «Hva traff meg nå?». Han var daglig leder i Asker fotball da det ja, nesten bokstavlig talt smalt. Arne, han har jeg kjent veldig lenge. Vi var kolleger i Asker og Bærums Budstikke helt sånn på overgangen fra 80, eller slutten av 80-tallet. Da var han journalist, og jeg var i sportsjournalist i Budstikka. Jeg var politisk journalist i Budstikka. Og han har en lang karriere som han kan fortelle masse om. Han skal nemlig også ha en annen rolle her i, etterpå i debatten. Da er han da daglig leder i Divisjonsforeningen. Og han har også noen utrolig fascinerende og skremmende tall å by på, men det tar vi etterpå. Arne, vær så god. Ja, takk Erik, og takk for at jeg får lov å bruke litt tid til å snakke til dere. Jeg vil understreke det som står der. Det er en helt vanlig idrettsleders historie som jeg skal fortelle, og det er altså den historien som ble en vekker for norsk idrett, som har ført til en nasjonal enhet, regler, retningslinjer, mye arbeid i fotballen. Men jeg har bevisst valgt et bilde av basketball, ikke bare for tjære for Per Tøyen, men fordi dette handler om vel så mye all idrett og vanlige klubbledere som kan havne midt oppi et uføre, holdt jeg på å si. Og det er en vanlig mann. Det er et poeng, som Erik sa, at jeg har vært journalist i denne saken. Det var, jeg føler, en fordel. Og så hadde jeg, før jeg ble leder i Asker, jobbet i norsk toppfotball. Der satt jeg i noen internasjonale komiteer, Social Responsibility Committee, og fikk høre om kampfiksing. Det føltes skremmende og veldig fjernt. Og så 2-3 år etterpå så ble det snakk om balkansk mafia på Føyka i Asker. Så det var en helt vanlig fotballgarderobe, som da har fått en helt uvanlig historie. Og jeg mener altså at mange av dere bør være forberedt på at det kan skje. Og så skal vi ikke gå rundt og frykte at det skjer i den garderoben dere er en del av, men det kan være en del av vår hverdag. Og dette var, bare for å sette litt inn i Asker fotball 2012, vi synes vi var kanongode. Og vi var det i forhold til det nivået vi spilte på, som var nivå 3. Året før så hadde vi vært i Adecco-ligan, som det het da. Obos-ligan heter det nå. Datt akkurat ned. Veldig uflaks. Men året etter var vi godt rustet for å rykke opp igjen, som klubb og som lag. Vi var opprykksfavoritt sammen med Follo, det er et poeng. Vi slo ut to topplag i cupen. Det er jo artig å kunne nevne det, at et av de het Stabæk. Og noter dere datoen, det er 20. juni. Det var veldig fortjent, og det tror jeg til og med Erik Loos var ja på. Det var et veldig godt fotballag på sitt beste. 4 dager etterpå så møtte vi et middels godt lag i vår egen liga og tapte 7-1. Asker er mitt hjemsted, og jeg har vært i Asker i alle år. Aldri sluppet inn 7 mål i en kamp på det jeg kan huske i en seriekamp. Det stod 0-0 etter 60 minutter. Vi skjønte ikke hva i all verden traff oss nå. Og så skal jeg bare en liten bisetning si at den spilleren hos oss som til slutt ble dømt i denne saken, han ble byttet ut ved pause. Så ser dere hva stillingen var da, og så viser det hvor vanskelig dette er. Akkurat samtidig spilte da laget vi kjempet med opprykk om, Follo mot østsiden, som var enda dårligere enn Frigg. De ledet 3-0 etter de samme 60 minuttene, og så begynte det å tikke inn meldinger om at de slapp inn mål. Og det gikk slag i slag sammen med de målene vi selv slapp inn.
Og for å sette det litt i perspektiv på nivåene på disse to lagene, så rykket altså Follo opp, og vi slo Frigg 5-1 senere på den sesongen. Helt normal fotballkamp. Hva i all verden traff oss nå? Vi analyserte dette frem og tilbake. Men som idrettsfolk så er vi gode til å finne forklaringer. 4 dager etter at vi hadde slått Stabæk. Mental utladning. Jeg sto på og sto og så kampen sammen med vår kaptein, som var skadet. Det er klart det påvirket laget. Han som var ikke skadet mot Stabæk, men mot Frigg. Vi fant forklaringer på at alle marginene var imot, og det ingen kan si noe på at Frigg hadde 2 frispark hvor de satt i hvert sitt kryss. Det er ting som skjer, og det skjedde nok. Og så tapte vi 7-1, og i forhold til selve saken her, så spilte det ingen rolle med å tappe 2-1 eller 7-1. Men når vi analyserte, så var det ingen som tenkte tanken på at noe var galt, utenom det sportslige. Prestasjonen som var katastrofal i våre øyne, da. Men det var den vi analyserte. Og det gjorde vi inn mot en ny kamp. Egentlig en sånn episode du tenker du skal legge helt bort. Men så kom det en telefon fra en leder i Follo. Og kona mi som sitter der trodde at jeg hadde fått en telefon om at noen hadde dødd. Og det føltes jo litt sånn. Fordi altså, rykter og tips og rariteter i idrett, det hører vi om hele tiden. Men det tipset som Follo fortalte om, det var noe med troverdigheten i det som gjorde at dette ble mye mer alvorlig. Og jeg skjønte liksom at nå ble det veldig mye å gjøre. Fortsatt så føltes det som et rykte, men vi måtte i hvert fall finne ut av hva det var. Og vi brukte selvfølgelig tid på å snakke med involverte spillere. Det var det første vi gjorde. Med hele garderoben, med folk i klubben, og prate veldig mye sammen. Og vi trodde kanskje ting skulle gå litt over. Troverdigheten til disse spillerne var stor. Historien de forteller og fortalte om igjen til de andre spillerne var konsistent. Så gikk det litt tid. Så ble en Ullkisa-kamp utsatt. Ullkisa mot HamKam. Fordi det kom et tilsvarende tips. Og da valgte man i forbundet og ikke ta sjansen på å gjennomføre den kampen av frykt for at det var noe galt. I samme moment så ble Follo, det tipset Follo hadde fått, ble kjent, og sånn sett ble saken en offentlighet som til da hadde vært en utfordring for oss internt. Og da forstod jeg i hvert fall at det kom til å komme masse rykter. Jeg fikk telefoner fra fotballledere på Notodden og i Trøndelag hvor de ble beskyldt for at de hadde tapt med vilje. Høyrebekken var ikke svett. Det var alle mulige typer rykter. Fra at vi ikke ante noen ting om dette og var i en litt naiv verden, så var plutselig hele fotball-Norge, i hvert fall på det nivået, er blitt korrupt. Sånn i folks øyne. Alt ble mistenkeliggjort. Det ble litt intern uro, selvfølgelig ble det i klubben. Jeg vil si at det var kanskje noe av det vi var best på å håndtere lenge. Fordi vi snakket veldig åpent og veldig mye om det. Kommer litt tilbake til det. Men jeg skjønte at det kom til å bli et mediekjør. Det var en helt ny sak i Norge. Og den ville angå mange. Og så hadde vi utallige spørsmål. Og jeg hadde utallige spørsmål. Folk på tribunen hadde det. Etter hvert så ante det meg at politiet kom til å komme med det.
Mange av de spørsmålene har vi vel aldri fått svar på. Men de var ubehagelige. Men jeg visste at det kom til å bli mye. Og så ble det veldig, veldig, veldig mye verre. I hvert fall i forhold til ja, saken som sådan, men også hvor mye det krevde av oss og som vanlige idrettsledere. Og vi bestemte oss for å få kontroll på tre ting, Asker. Og det er ikke noe hokus pokus på en måte. Det er for meg de overordna tingene når noe ubehagelig skjer. Og det er det vanskeligste var jo å vite hva er fakta og hva er rykter. Og det som vi ikke visste var fakta, det definerer man vi som rykter, og det vil vi på en måte ikke. Ja, vi gjorde det vi kunne for å finne det ut, for å få verifisert, for å sjekke hvordan ting var. Men forholde oss til fakta. Kommer litt tilbake til det. Så var det ekstremt viktig å finne ut hvem uttaler seg i denne saken. Til media selvfølgelig. Få kontroll på hvordan det kommuniseres. Ikke på noe tidspunkt følte jeg at noen mistenkeliggjorde Asker som klubb for noe. Men at vi mer var rammet av noe. Men det var ekstremt viktig å kommunisere tingene som var riktige. Og ingen var. Det var beskyldninger og etter hvert siktelser og tiltaler. Men det var ikke. Inntil noe var bevist, inntil noe var fakta, så er det viktig å kommunisere det. Og det siste er å ta vare på de ansatte. Og da mener jeg de ansatte i alle sammenhenger. Fotballspillere som ikke har lønn. Trenere, klubbledere, ta vare på hverandre og kommuniser det som er riktig. Og det betyr også at den interne kommunikasjonen, hvem uttaler seg om ting internt i garderoben, ble ekstremt viktig også. Så at vi snakker på den riktige måten og ikke snakker bak ryggen på hverandre eksempelvis, klarer det. Og da hadde vi bitt litt flaks. Det ene var at det gikk noen dager fra kampen ble spilt, telefonen fra Follo kom. Vi fikk tid til å snakke med de involverte som det var beskyldninger mot. Og for de som ikke husker det, så var det to Asker-spilleres navn som kom opp med en gang, og tre spillere i Follo. Vi fikk litt tid til å bearbeide det internt. Og så skal jeg ikke si at det var veldig flaks at jeg var daglig leder i Asker, men jeg følte det ekstremt godt å ha vært journalist i mange år, og kjenne mange journalister, vite litt hvordan journalister tenker, og ikke være redd for å snakke med journalister, for det, der kom det mye informasjon. Men like mye så var vår styreleder, han var stasjonsmester på Bærum politistasjon, og kunne det faget. Og det kunne ikke jeg. Jeg er vant til å finne svaret og sette en ingress og en titel. Han sier her må vi samle fakta, bygge ting sammen, og bygge saken ut fra det, og så kunne han selvfølgelig alle fagtingene rundt det. Og så kaller jeg det flaks, men poenget er at det er ikke noe. I de fleste klubber, i de fleste miljøer, så finnes det noen som kjenner noen som er en politimann, og noen som har kontakt med journalistikk, forstår den siden av det. Og havner man i trøbbel, så må man i hvert fall skaffe seg den kompetansen rundt seg som finnes. Og den fantes selvfølgelig også i forbundet, som vi snakket med, Follo, som vi snakket mye med, Norsk Tipping, som vi var i møte med. Men det var nytt for mange. Og så var det en kort stund jeg trodde dette skulle gå over, for det var én Follo-spiller som ble siktet først. Rykte om fem, bare én spiller siktet. Aha, kanskje det ikke var en Asker-sak likevel. Det var bare disse skuddene oppe i krysset som Frigg traff på den dagen. Og så skriver jeg bare i tødler, for det var en like alvorlig sak for norsk fotball, for norsk idrett. Men kanskje ville det gå over for Asker. Og det trodde jeg på en torsdag. På en fredag så skulle det være en pressekonferanse direkte sendt sådan hos politiet. Og der ble det plutselig sagt at en av våre spillere var arrestert.
Det visste vi ingenting om. Vi trodde han skulle komme på trening halvannen time etterpå. Det var klokka to. Jeg visste det skulle være en pressekonferanse på Ullevål klokka tre med Follo og fotballforbundet. Jeg skjønte liksom bare at dit måtte jeg dra. Og da lurte jeg i hvert fall på hva som traff meg nå. Hva i all verden skal man si? Jeg var helt uforberedt på at noen skulle bli arrestert, at det ble en politisak hos oss. Selv om jeg var godt forberedt på mistanker og rykter og noe fakta. Og det ble 45 minutter med direktesendt pressekonferanse, som ble starten på ekstremt mye mediekjør. Og ulempen med å ha en styreleder som er politimann, da, det er at det ble vanskelig for han å uttale seg. Så når jeg da kom tilbake til Føyka, så var det beleiret med... Det var mange flere kameraer der enn da vi slo Stabæk i cupen. Det var litt irriterende, kan du si. Det var helt... Og hvem uttaler seg da? Ikke en politimann. Jeg fikk flere hundre henvendelser på 8 dager. Sjekket på telefonen og sms'er og på mail etterpå. Og det tallet er altså over 400. Og det er fordi at det er jo i og for seg politikk som ikke står her, men det er alle deler av journalistikken som berøres av en sånn sak. Og NRK, 22 journalister fra NRK kontaktet meg om denne saken. Jeg kan si det var litt uflaks at det var midt på sommeren nå, for det skjedde, altså alle journalister i Norge jobbet med denne saken. Helt til romfolket lagde noen trøbbel, det hjalp litt, men det var ekstremt mye. Og så er det sånn at det var også viktig å snakke med journalister, fordi de fikk tips og de fikk rykter fortere inn dit og finne ut hva skjer. Og hvem kan du stole på dem og få ting ut fra, og hva kan du si og hva kan du ikke si. Og så ble det fortsatt ekstremt viktig at man kan stole på hverandre i et idrettslag. Og den spillergruppa valgte å stole på historien til disse spillerne. Det var altså tips om 2 Asker-spillere i starten. Det var en som ble arrestert først. Den andre spilleren ble siktet når det var igjen 2 seriekamper. Frem til da så var det en veldig god intern kjemi. Det ble nesten sterkere enn før på det å kjempe for hverandre og vise at vi sto sammen. Men det var et hardt slag når det hadde gått måneder, og så blir en spiller tilsiktet. Da begynte man å stille spørsmål til, men da ble det vanskeligere å stole på hverandre i garderoben. Hva traff oss nå? Altså, det her kunne jo ikke Norge noe, jeg vil si nesten noe om. 2012, det er jo i denne sammenheng oldtiden, men det er ikke lenge siden. Vi var på møte tidlig med fotballforbundet, og Kjetil Siem, som var generalsekretær da, sier jo vi har ikke fulgt godt nok med. Vi stilte helt åpenbare spørsmål. Ja, hvor mye er det spilt for på denne kampen da? Så var det selv folk i Norsk Tipping som måtte sjekke det. Man kunne ikke det. Nå kan du følge det live. Vel å merke det som spilles på Norsk Tipping. Media kunne, det var egentlig de som antageligvis lærte fortest og kunne mest. Men det var nytt. Politiet følte jeg, og i ettertid føler fortsatt, ikke prioriterte denne saken godt nok i det hele tatt.
så viktig som det var politisk på alle måter, og det var den første saken, så det mye å si om det, som jeg sikkert kunne brukt tid på, men det synes jeg. Men det var i hvert fall sånn at det var en tålmodighetsprøve. De første signalene, datoene var altså, det var tidlig i juli at saken sprakk i media, og spillerne ble arrestert. Vi hadde 14 dagers ferie. De første signalene var at det ville være løst til vi skulle begynne høstkampen igjen. Så gikk det noen uker etter det, og så kom signalene om at de må vente til jul. Og så det sånn at denne saken tok litt lengre tid enn det. Den ble endelig avklart i 2019, men i 2017. Og det tok 2,5 år før tiltalen var klar. To spillere hos oss, og tre i Follo. Bare i Gåsøyene, en spiller i Asker og to i Follo som ble dømt først. Ytterligere en frikjent etterpå, så det to spillere som dømt. Og som fikk straffen redusert og endelig satt i 2017. Og ble saken ordentlig løst? Det fortsatt spørsmål man ikke har fått klar på svaret i. Han som ble dømt hos oss ble altså byttet ut på stillingen 0-0 i denne kampen. Så han ikke skyldig i 7 baklengsmål. Men det burde den vært avklart raskere? Ja. Idrettskarriere korte. Det den siden av det også. Idretten kan ikke leve med dette, må ta det på alvor, må gjøre de grepene som ble gjort. De kan ikke spille. Men hva hvis de uskyldige? Det kan ikke ta 5 år. Men det klart vi snakker, og det ble sagt tidlig i dag, om nasjonal enighet, om regelverk som kommet. Noen år etterpå dette så kom NRK til Føyka og ville lage en sak om situasjonen i kampfiksing, og den eneste kampen som gikk var Asker 2 mot Bærum 2 den dagen. Jeg synes det var litt dumt å få litt fokus på Asker rundt det, men de intervjuet da en spiller på hvert lag, de to mest rutinerte som var på banen, og som begge, eller i hvert fall han vår, da, hadde vært med i denne aktuelle kampen noen år før. Han kunne leksa si. Han visste hva som lov å spille på og ikke spille på. Han visste på en måte hvilke holdninger man skal ha i forhold til dette her, og svarte eksemplarisk uten at noen hadde forberedt ham på det intervjuet. Og det jo fordi at vi snakket om dette og gjør det fortsatt i garderoben der. Det en bevissthet rundt dette. Han hadde ikke klart det før den saken her. Men man forberedt? Mitt poeng at dette kan skje. Norsk Tipping har forstått mye mer. Nå kan jeg vite hvor mye det spilles på hvert sekund på en sak. Men det altså en helt annen verden også. Og vi hørte litt om den nå. Ekstremt skremmende historier. Men dette sier litt om det PostNord-ligaen som jeg nå jobber for i divisjonsforeningen, og Norsk Tipping-ligaen nivå 3 og 4 i Norge. Der spilles det for 1,5 milliard kroner. Det det siste tallet jeg har fått av fotballforbundet. Jeg sikker på at det feil, for jeg tror det høyere. Det var 293 spilltilbydere du kan spille på i kamper på nivå 3 i Norge. Da Norsk Tipping en av de, og så det 292 andre. Juniorkamper, det ble nevnt 100 000 kan settes på det. Gjennomsnittlig omsetning på junior interkretskamper i Norge 1,5 million kroner. Og det ikke i Norge det skjer. Det helt andre deler av verden. Norske juniorspillere. Vi hører om tennis første sett, vi hører om biljard, vi hører om alt. Og du kan spille på omtrent alt.
Innkast og første corner og skudd utenfor i håndball. Vinner med bare 7 mål, ikke 8. Det er masse som ikke synes. Og det kan skje helt vanlige idrettsledere i Norge. Og da tenker jeg at vi må være litt forberedt på det. Og så tenker jeg sånn, jeg er ikke... altså, jeg er ikke naiv, var jeg kanskje. Jeg trodde i hvert fall ikke det skulle skje, Asker. Jeg er mer våken, og jeg stiller spørsmål ved ting som skjer, og jeg forundres over resultater, men jeg vet at resultater skjer. Det skjer underlige ting i idrett, som er en del av sjarmen med det hele. Og jeg nekter å bruke all min tid på uventede resultater, men vi må ta rykte. Tips og ting på alvor og vite at det foregår i Norge. Selv om han på bildet der ga oss en mediestorm til det året, og det er egentlig det vi lever for. Men helt på slutten av 2012 så fikk vi en telefon fra Juventus som hadde lyst til å kjøpe vår 16 år gamle Vaseba Sakur, som kom til Asker som en 3 år gammel foreldres gutt. Og som ga en ny mediestorm. Det var litt hyggeligere. Han var med og spilte den kampen. Men det er dette vi håper å drive med. Og det er det jeg vil ha fokus på. Og så må vi vite at det finnes en annen side. Ja. Ikke noe mer. Tusen takk, Arne. Nå skal du stille deg opp bak et av de bordene som nå kommer inn der, og så skal jeg ta dette bordet her, og så skal jeg flytte det her, og så skal jeg bare be dere som skal være med i panelet om å bare komme opp igjen, sånn at, fordi at vi kan ikke liksom lage en sånn lang musikalsk introduksjon og fanfarer og greier, men vi får et bord til, og så stiller dere det der. Men Arne, jeg har bare ett spørsmål, sånn, hvis du kommer bort her og står her nærmest meg, ja, sånn at du kommer bak dette bordet, og så er da spørsmålet, det er så innmari mange spørsmål jeg har lyst til å stille deg, men du har fortalt meg at du har sett disse scoringene gang på gang på gang på gang på gang. Har du, altså, vet du i dag hvordan dette her, hvordan det blir gjort? Nei, jeg har sett våre skåringer, eller ikke våre, Frigg sine, om igjen, og hva skjedde i den kampen, og hva skjedde ikke. Noen av de skåringene er helt greie, det er ikke noe tvil om. Men jeg har også sett skåringene som Follo slapp inn. De ledde 3-0 mot østsiden, tapte 4-3. Jeg har sett de scoringene om igjen og om igjen og om igjen på video, og det er jo ikke noe rart når en spiller header en ball i mål på corner. Men hvis du spør treneren til Follo, så lurer han på hvorfor sto ikke vår spiller og markerte foran der, for det er jobben hans, og der står han alltid på corneret. Han sto langt ut i feltet og følte omtrent ikke med. Så det er en del sånne ting som kan skje, men fortsatt krever det at en østsidenspiller klarer å hende i mål. Men det er... ja, det er vanskelig å oppdage. Og så er det og dette... Og det er skåringer, og så er det andre ting som er enda vanskeligere å oppdage. Og så er det det der evige som kommer til å ri deg i hele livet, vil jeg tro. Altså at han som ble dømt for kampfiksing, han var ikke på banen da disse målene rant inn. Ja, og så er det på det rene at det ble spilt veldig mye penger på kombinasjonen østsiden-Frigg. Og forgreiningene mot spillere, familie til spillere, er tett. Og det gjør jo at... ja, og de er jo ikke dømt for å ordne resultatet, de er jo dømt for grovt utroskap mot oss og for korrupsjon. Ok, Arne Knoff, her er resten av panelet, Tonje Sagstuen, Nils Fiskekjønn, Tor Jore og Henrik Nordahl. Vi kan gi dem en skikkelig velkomstapplaus.
Tanja, du kommunikasjonsdirektør I Norsk Tipping, og så du tidligere toppspiller I håndball. Du har spilt 217 landskamper, skåret 593 mål for det norske håndballlandslaget. Det jo seg selv en applaus for tenker jeg. Men vi må holde litt bevegelse, det det som greia med her nå, slik at vi ikke sovner. Jeg kunne flåsa og spurt hvor mye skulle du hatt for å sette en sånn straffe utenfor, men altså, hva gjør du med det når du hører disse tingene om kampfiksing som vi har hørt her I dag? Nei, jeg tenker jo, jeg har jo stått der noen ganger selv og tatt den straffa I håndball der du vet at både å score og bomme vil kanskje påvirke resultatet I kampen. Det må være helt forferdelig å stå der og skulle ta en sånn straffe hvis du vet at du skal bombe. Og jeg tenker det trist for den spilleren som står og har satt seg I en situasjon der du faktisk skal påvirke resultatet ved å prestere dårlig. Det kjempetrist for alle på tribunen som gleder seg over håndballen da, for mitt vedkommende og for hele idretten. Og I fellesskap så må vi jo jobbe sånn at vi kan stole på at idretten ren og at vi både gode skårer, og jeg har brent fryktelig mange straffer også, og at den da ikke blir beskyldt for å gjøre det med vilje. Og det jo snakk om hele omdømmet for idretten, og nå for Norsk Tipping som jeg jobber for nå, at vi kan stole på at enten du tilskuer, eller du ønsker å spille på et objekt, at det fair, at det fair play, sånn som Tom innledde med. Du, jeg har lovet at du skal få to minutter til å fortelle hva Norsk Tipping gjør konkret I kampen mot kampfiksing. Gjør det nå. Altså, det ble jo sagt her, og jeg tror det en anerkjennelse av at det har vært en læringsprosess, og at ulike aktører har ulike roller. For Norsk Tipping så det helt avgjørende at vi har, at alle som skal spille hos oss kan ha tillit til de produkter vi tilbyr. At det riktig odds, at vi følger med på situasjonen, så vi har særlig tre hovedgrep. Vi overvåker for å oppdage. Det gjør vi både automatisk, og som du sier, nå ser du det hele veien, det digitalt, vi ser hvordan spillet utvikler seg. Vi har også folk på Norsk Tipping som ikke gjør noe annet enn å sitte og følge med på hvordan bevegelse. Det unormal aktivitet på en kamp? Hvorfor I verden spiller så mange på et resultat som vi kan stille et spørsmål ved? Det må vi gjøre. Så må Norsk Tipping sørge for at vi nøye med hva vi faktisk setter odds på. Sånn at den kan stole på at der det settes odds, det stor troverdighet, og det med rimelig sikkerhet at her det ingen form for kampfiksing. Hvis vi oppdager da, og tror at her kan det settes odds på noe som vi ikke sikre på, da må vi fjerne objektet. Så vi må følge med. Og til slutt så har vi en stor informasjonsjobb, og vi jobber mot våre egne kommisjonærer, vi jobber med våre egne folk, vi jobber godt sammen med hele den gjengen som står her, lotteritilsynet, og tipse, følge med og være den aktøren som kan overvåke det gjennom den rollen vi har som pengespilltilbyder. Så det de viktigste tingene, og så det viktig å skille her, for det lett å si, og jeg har hørt folk har sagt det selv, kjøpt og betalt. Dommerne kjøpt og betalt, spillerne kjøpt og betalt. Vi må vite at det økonomisk vinning som ligger bak, og da det så viktig å klare å skille fakta fra det som faktisk beskyldninger. Og Norsk Tipping dømmer aldri. Vi sender det videre til lotteritilsynet på siden her, og til andre som tar seg den biten. Nils Fiskekjøn, du altså direktør for konkurranse I fotballforbundet, og du jobber med disse spørsmålene. Hvordan ståa per I dag? Ja, altså det som skjedde da I 2012 var jo også som Arne nevnte her, en gedigen øyneåpner for oss. Vi hadde hørt om saken I Finland, vi hadde hørt om Bokken Papers fra 2009, som jo også indikerte at den norske klubben var involvert på en måte her. Men dette var noe som skjedde I Sør- og Østeuropa, og ikke I Norge. Så vi lærte veldig mye. Jeg har også lyst til å si litt hva vi har gjort. Vi har strammet opp veldig regelverket. Hva tillatt å spille på? Vi har strammet opp spillerkontrakter. Vi hadde veldig fokus på dette med etiske retningslinjer, I forbindelse med oppstart, etiske dokumenter, signering av etisk kontrakt. Vi har utvidet samarbeid internasjonalt med UEFA. Samtlige kamper, både I tiltelsen Norsk Tipping, overvåkes I dag.
spillet på kampen overvåkes. Myndighetene kom på banen. Ekstremt viktig. Vi så på dette som økonomisk kriminalitet. Dette kan ikke vi løse i idretten og i fotballen. Derfor var det ekstremt viktig at vi fikk passet en handlingsplan og enheten i lotteritilsynet. Veldig, veldig viktig. Det siste, som kanskje noe av det viktigste, det utdanning av spillere, ledere, trenere. Det har vi brukt masse krefter på, og vi gjentar dette i hvert eneste seminar og hvert eneste samling vi har. Og så foran hver kamp i dag, så tas dette problemet med kampfiksing opp som en del av forberedelsene. Så kanskje utdanning kanskje det viktigste av det. Men det da det vi gjør i Norge med norske aktører og med Norsk Tipping og norske myndigheter og så videre. Og så hører vi da disse tallene som Arne blant andre nevnte. Og hva kan vi gjøre for å få stoppet problemet der? Fordi at altså, en ting er at man spiller og trener og de som er aktører i norsk fotball ikke skal la seg kjøpe. Men det er altså så mange som har potensialet til å kunne prøve å kjøpe dem. Og hvordan skal vi få kloa i dem, alt jeg på å si? Altså, disse tallene som de presenterte her i form av til omsetning på kamper, de er jo tentative. Den vet jo ikke dette. Nei. Mye av dette settes jo i Fjernøsten og spilles derfor. Det er kanskje positivt også. At Østen og selskapene ser til Norge fordi at de tror at kampene i Norge ikke er rigget. Det kan være positivt i det. Hva sier du, Henrik Nordahl, som er altså da ansvarlig for kampfiksingsenheten og som er øverste tilsynsmyndighet på dette feltet? Hvor er problemet størst? Hva er det største problemet? Internasjonalisering av bettingmarkedet er kommet for å bli. Det er ikke noe vei tilbake for det, og det henger sammen med liberalisering ellers, og spesielt internett. Og i dag så er det lett å følge med på konkurranser hvor du enn er hen i verden. Og det som Nils sier her også, at de tallene vi har er estimat, men at det er en interesse der ute, det er det ikke noen tvil om. Det kommer vi ikke forbi på noe helst vis. Og så er det utfordringer her, som man sier, ja, at en følger med økende interesse om det norske markedet, fordi at det ikke er manipulert. Det er det grunn til å tro er tilfellig ut fra den forskning som er tilgjengelig. Men det skaper jo igjen en sånn push-pull-faktor-problemstilling her, som gjør at det bedre vi gjør jobben vår i Norge, jo viktigere er det at vi gjør den enda bedre hele tiden, fordi at vi skaper et marked for manipulering. Tord Jore, du er idrettsforbundets advokat på disse spørsmålene. Hva er det viktigste som du ser må gjøres? Jeg tenker dette med det forebyggende. Å sette utøvere, trenere, dommere, idrettsledere i stand til å kjenne problemstillingen, kunne identifisere risiko og igangsette nødvendige tiltak når man ser på utviklingen her. Det tenker jeg er det absolutt viktigste vi kan gjøre. Og så er det viktig at vi har et regelverk som er godt nok, som dekker de tilfellene vi ikke ønsker. At vi har et sanksjonsapparat som sikrer at de utøvere som bryter regelverket utelukkes fra aktivitet og ikke kan skade idretten ytterligere. Det er også et meget viktig element. Og ikke minst at vi samarbeider godt både internt i idretten og med offentlige tilsynsmyndigheter og politi og andre. Kan du bare gi oss et veldig sånn kort innblikk i hva som er av regler og hva som gjelder nå? Det er noe med noen IOC-regler som dere har implementert og noe sånt. Ja, IOC vedtok jo noen regler i desember 2015 som skulle gjelde da alle som er bundet av charteret, enten det er internasjonale idrettsorganisasjoner eller nasjonale olympiske komiteer, for å harmonisere regelverket for å sikre at like tilfeller ble håndtert likt i ulike land. Dette implementerte vi i Norge i 2016, i januar og februar i to omganger. Og vi har da sikret at vi sånn sett er på lik linje rundt omkring i verden. Det er jo ikke alle som har implementert dette enda, men det jobbes jo med det. Og det jobbes jo også på tvers av landegrensene med å anerkjenne avgjørelser, for eksempel hvis en utøver blir utelukket i Danmark, at det også kan få umiddelbar effekt i Norge. Er det vanskelig for dere og i Idrettsforbundet å skape forståelse for at dette faktisk skjer mange andre steder enn i fotballen? Det er nok ikke vanskelig å få forståelse for det, men det er nok litt ulik erkjennelse av hvor stort problemet er med enkel idrett. Mange ser jo at idretten sin kanskje ikke er et spillobjekt i det hele tatt, og tenker at da angår ikke det oss. Og så ser man jo da at det er store aktører i utlandet som tilbyr
bettingprodukter som ikke tilbys i Norge, at det dukker stadig opp nye tilbud, som gjør at det en konstant risiko for at også nye idretter vil kunne bli spillobjekter. Så jeg tror den bevisstgjøringen om at dette må man arbeide med helt uavhengig av om man tror det en far i dag, det tror jeg veldig viktig. Henrik, vi var inne på dette tallet med 1% helt til starten, 1% av de pengene som spilles på norsk eliteserie spilles i Norge, og det hovedtallet 20 milliarder kroner. Hvordan forklarer du det tallet? Det jo et, som Nils sier, det jo et estimat på omsetning, for mye av det her jo fra Asia, men det er det beste tallet vi har klart å fått, og som vi har bestilt fra dem som kanskje best på det her, Sportradar i Schweiz og i UK. Vi var jo like overrasket når vi begynte å se på de estimatene her, og derfor vi har bestilt nye rapporter som vi nettopp fått, som bekreftet det bildet, men vi har ikke analysert det ferdig enda. Og det eneste sikre tallet vi har på omsetning her er jo egentlig det fra Norsk Tipping. Alt annet blir et estimat rundt det, og det er også vanskelig å kalkulere nøyaktig den prosenten utifra nordmenn som spiller på utenlandske spillselskap, men der omkring, og det viser jo bare hvor utrolig det viktig det er å jobbe internasjonalt og ha gode samarbeidspartnere på kryss og tvers egentlig i hele verden. Du var litt skeptisk du, til de tallene i går, Tony, da vi snakket om dette her. Det var godt du spurte meg om det, fordi at det er vanskelig å anslå. Det vi vet er jo Norsk Tipping sine tall, for de er offentlige, og det som i hvert fall helt sikkert. Og det viste jo historien til å begynne med her. Det veldig store penger i sving. Hos Norsk Tipping da, så det en brutto omsetning på 200 millioner kroner. Og det bare på elitserien, på oddsen. Vi setter odds helt ned til 3. og 4. divisjon, og der er det 35 millioner til sammen. Og hvis den da går ut fra at det riktig det du sier, da er det jo noe enorme summer, og det klart at det her et marked for de som ønsker å manipulere, og det store summer, og en spiller som han forteller som da kan få 10.000, 100.000 over bordet, det sier jo litt om en dimensjon her, og det derfor det så viktig at den samarbeider sånn at den tar det her tidlig nok. Og så jeg helt enig at der vi i fellesskap må starte, og da tenker jeg jo litt på alle dere som sitter i salen her, det jo holdningsarbeid. Vi må felles ta vare på idretten, holde den ren, enten det den juksing via kampfiksing, doping, annen type juks som ødelegger idretten for Norsk Tipping sin del, som gjør at det ikke spennende å sette odds på objekter, for du kan ikke stole på at det til å stole på. Og den tilliten må vi i fellesskap da ivareta, men det enorme summer, og jeg tror de stemmer, og vi egentlig enige i de, og da det jo i fellesskap da, å følge med på det her, sånn at det ikke misbrukes. Blir det noe med at man føler seg litt liten, da, at liksom, det en svær greie som man ikke vil ha, men som man ikke klarer å få gjort noe med, og så lukker man seg inn, og så gjør man det man kan med det man kan? Jeg tenker vi må jo egentlig være veldig glad for at vi har få historier som den Arne forteller om. Dette et problem vi ser lite til i Norge, i hvert fall av det vi ser. Så det jo jeg leste jo en sak nå, når Kina kjøper norske fotballrettigheter for streaming, så sier jeg tror ikke det mange kinesere som bryr seg om hvem som vinner i Norge. Men det sier jo litt om et marked som helt enormt stort. Og da kan jo Norge gå foran, og vi har jo muligheter da, til å påvirke det på en riktig måte, fordi at det samarbeides, fordi at det tas tak i politisk gjennom den handlingsplanen, det tas tak i gjennom satsing. Og Norsk Tipping da, som har den rollen vi har i samfunnet, vi vet hvem alle spillere våre og da har vi jo mulighet til å monitorere, i hvert fall fra Norge. Du bare må, Nils. Ja, altså, et lite eksempel som man skulle, hvor vanskelig det anslå, det at det antas at verdens sjette rikeste person, han lever av betting, og han bor i et land hvor betting ikke tillatt. Det sier noe. Verdens sjette rikeste person. Men jeg har lyst til å si at nå har vi etablert en struktur sammen med tilsynet, Norsk Tipping og myndighetene. Så nå må vi mange måter agere utifra den strukturen vi har, følgende opp og så videre. Og så just å si at vi bør se på Tonje litt grann den type spill som tilbys. Ja. Altså, det sagt at skal du rigge en kamp, altså vinne 3-0 eller 4-0, så trenger du 3 til 4 personer på det laget for å kunne gjøre det.
Men første corner, første innkast, første gule kort og så videre, dette enkeltindivid som på mange måter kan fikse. Så den type spill, det eksponerer enkeltpersoner i større grad enn tidligere. Arne, jeg legger til grunn at du da er litt over gjennomsnittet opptatt av denne type problemstillinger, også da i din jobb nå som leder i divisjonsforeningen. Hva gjør du konkret i den sammenhengen? Riktig at jeg litt over snittet interessert antagelig, og jeg hadde hørt om fenomenet, men den viktigste delen av det arbeidet tror jeg handler om de enkelte garderobene. Å få kommunikasjonen ut dit, så er det ekstremt viktig med regelverk, ekstremt viktig med internasjonalt samarbeid, men det aller, aller viktigste for oss som idrettsledere, det blir å tydeliggjøre dette i de enkelte klubber. Vi har hatt Emil Waters som sitter her fra forbundet på siste samlinger for våre klubber, som jeg jobber for å bevisstgjøre sånn at de kan ta det videre i sine garderober og krav og retningslinjer til hva man skal gjøre hvert eneste år, sånn at man opprettholder en bevisstgjøring der ute. Det er i hvert fall det vi, tenker jeg, som idrettsledere må være opptatt av, og så er vi glad for at disse fire ved siden av meg jobber for de overordnede tingene som gjør at det både blir lettere og det blir tryggere å tro på den garderoben. Men du har, så vidt jeg vet, 98 klubber som medlemmer i din forening, og spørsmålet mitt er det stor forskjell på de ulike klubbene hvor alvorlig man tar disse tingene? Ja, det er det nok både på det nivået og over. Og så er det sånn at det som er en bekymring er at jeg håper å si, jo mindre du tjener på å drive din idrett, jo lettere er det jo å fristes. Og sånn sett, så når det er så mange spilltilbydere som det antydes, da, så er det på de nivåene, så jeg føler jeg at bekymringen er vel så stor nedover og utover i de mindre idrettene og i de lavere nivåene. Lettere å tilby en som ikke tjener noen ting 10.000 kroner og få til noe. Tord, hvordan står det til med kunnskapen blant idrettsutøvere om hva de kan spille på av idretter som de selv utøver? Jeg tror nok det er veldig variabelt. Vi hadde jo en undersøkelse i 2013 som NMI gjorde for idrettsforbundet, som viste at det var stort potensial for mer kunnskap der ute. Så skal det sies at de utøverne som NIF sentralt har kontakt med gjennom Olympiatoppen og delegasjonen til OL og Paralympics, der er nok kunnskapsnivået svært høyt. Dette settes på agendaen i utøversamlinger gang på gang, og de gjennomgår e-læringer, slik at de utøverne som sendes ut i NIF-regi, de skal ha veldig god kunnskap om dette. Men, ja, vær så god. Jeg vil jo bare si tilbake til det Arne har sagt, og både Nils og Tord. Jeg vil jo si at det jobbes veldig bra nå, og det at det kommer på agendaen på en dag som det her, viser jo at idretten har handlingskraft, tar ansvar og setter på agendaen. Og utrolig viktig at vi sørger for å utvikle det, skape bevissthet rundt det, også utenom de store sakene. Vi vil ikke tilbake igjen til noen sånn 2012-tilstander for at det skal skje noe. Og det håper jo at vi klarer å opprettholde det momentumet her videre. Jeg vet jo at det er høyt fokus, det er høyt prioritert. Fotballforbundet jobber utrolig godt med det her. Kjempegodt samarbeid med Norsk Tipping rundt det her. Tom hadde jo invitert oss sammen med sine nordiske kollegaer, hadde en dag der vi snakket om det fenomenet her. Det viser god governance og at man tar ansvar, og det er viktig at vi nå bygger på det her videre også og jobber videre og jobber godt og jobber også med det å skape mer fakta om fenomenet. Der er det en stund siden det har vært gjort mye undersøkelser som vi kan se tilbake til. Idrettsforbundet gjorde jo en. NISO med samarbeid med VG hadde to undersøkelser i 2014 og 2015, som er kjempegode og kjempenyttige med arbeid og med måleretting av arbeidet, for det er utrolig viktig når vi snakker om det forebyggende. Det må vi ta med oss videre.
Arne nevnte at han var ikke veldig imponert over politiets prioriteringer og innsats i den saken som han var en del av. Tord, hvordan ser du på det? Er kunnskapen i politiet god nok? Jeg tror det i hvert fall veldig variabel. Sånn som det vil være i dag, så vil et etterforsket av lokale politidistrikter uten nødvendigvis noen spesialkompetanse på dette. Og vi ser at dette med kampfiksing er et ekstremt krevende materiale. Det er internasjonale forgreninger, store kriminelle nettverk som opererer på tvers av landegrenser. Så jeg tror vi helt klart hadde tjent på et enda større fokus på politiet. Kanskje en egen enhet, en gruppe som hadde dette som et spesialfelt, som var klar til å rykke inn. Vi ser at når en sånn sak som dette skulle oppstå, så ville det kunne være helt særegne behov som gjør seg gjeldende. For eksempel vitnebeskyttelser, beslag av kommunikasjonsmateriale, skjult overvåkning kanskje, som idretten selv ikke har noen mulighet til å igangsette. Så i den grad vi skal få gjort noe, så er vi avhengig av at politiet også er raskt på banen og iverksetter nødvendige tiltak. Nils? Ja, altså, vi har en struktur nå som er veletablert. Kanskje en liten idé til forbedring som vi har lansert på fotballen, det er at enheten deres får politimyndighet. Mm. Det vil kanskje gjøre noe enklere på akkurat det som du har gjort nå. Mm. Mm. Jeg kan jo bare si at noe som vil være med å hjelpe politiet sitt arbeid, og kanskje også idretten sin selv, er idretten sitt eget arbeid, er også å se på andre muligheter. Antidoping og forutsetninger for arbeidet der er jo den samarbeidsplikten. Altså. Kanskje må en se på utvidet samarbeidsplikt for å kunne ta tak i det også tidligere og mer omfattende fra idrettens side. For det er terskelen for politiet tar tak i det her og prioriterer det her, som du er inne på. Den er skyhøy, altså. Vi ser det på stort sett alle saker som er oppe, at det er nesten umulig. Men når vi hører da sånne historier, som, eller den historien som Arne har fortalt oss nå, og som vi har hørt om og lest om i alle disse årene, hvor han sier at han vet jo fortsatt ikke hva som egentlig skjedde, og hva i all verden skal vi se etter da, Nils? Ja, hva skal vi se etter? Altså, det er kanskje det viktigste grunnlaget, det er to områder det kommer opp i dag, det er at selskapene som Trondheim styrer, rapporterer inn unormale spill. Det er den første indikatoren ofte. Så det er den delen. Det andre er tips. Det ringes inn. Og da er det ikke sånne tips som at Tromsø slo Lillestrøm 3-0 eller kampfiksing. Da er det andre ting vi mottar og ser på. Så det er kanskje to områder. Følge med der ute, ta imot tips, og så er det spillselskapenes måte å overvåke. Hva sier du, Tony? Ja, og det tenker jeg, det er veldig viktig her, og det er å klare å skille fakta fra det som er tips og beskyldninger og rykter. For det er klart, vi ønsker jo ikke en situasjon der vi skal mistro egentlig resultater, som alle det du sier, i en toppkamp. Og så må Norsk Tipping ta den rollen som vi blir oppfordret til, og nettopp se på hva kan vi sette odds på, hva er det riktig å sette odds på, og hvor må vi kjenne at vi må hente kunnskap, kunne nok for å tilby noe alle kan stole på. Og så tror jeg det er ekstremt viktig at utøvere andre som blir kontaktet med forespørsler om å fikse kamper, at de melder fra både til Lotteritilsynet og til sitt særforbund. Det er eneste måten vi kan få stopp på disse henvendelsene, så går det jo videre til neste mann hvis man bare sier nei. Tror du det er realistisk, Arne, å få det til? Det er jo lover og regler som tilsier at man har plikter å melde fra nå. Mm. Og så er jeg redd for at det er mange fotballspillere, håndballspillere og andre som ikke vet om den regelen, og det å kommunisere den ofte nok og tydelig nok, det er avgjørende. Jeg er ganske sikker på at de vet det i Asker, men det var, jeg også vet om andre garderober i de klubbene jeg jobber med, så hvor det er helt ukjent. Nils? Bare kort innpå, ja, altså, noe av det viktigste, Arne, som du var inne på selv, det er å jobbe i klubben, kvalitetsklubben, med ledere, trenere og støtteapparat, slik at disse spillerne ikke blir overlatt til seg selv. At de blir hentet en klubb, og så er de på trening, og så er de borte. Så den kontakten og oppfølging av enkelte spillere og individ tror jeg er svært, svært viktig. Tony? Ja, det var egentlig mitt poeng, og jeg tror vi kan gjøre mye med lover og regler og overvåkning og den type ting, men i bunn og grunn så må vi ha en kultur og en nulltoleranse, og vi må da trene unge spillere og unge utøvere til å ha det her i ryggraden. For da oppnår du ikke den situasjonen vi hørte om til å begynne med, at det er nærmest et helt lag som er med og kampfikser. Altså, da er det noen få utskudd, og de må du plukke bort. Så jeg tror i fellesskap så er det
holdninger, god informasjon, det å jobbe godt da fra ulike sektorer, hvordan vi på hver vår måte kan bidra her, og det der det må starte for det, og det den idretten vi ønsker. Henrik? Enig i det som blir sagt, og teknologien i dag gir oss helt andre muligheter også å kommunisere med utøvere. Se på tennisen og ha e-læringsprogram koblet til lisens, for eksempel. Bare sørg for at vi går igjennom den, vært igjennom en del viktige momenter. Men det gir oss helt andre muligheter i jukse også, da. Jo, det sant, men vi må jo sørge for at vi i hvert fall bruker den positive siden av teknologi også i det her. Og det, internett, ja, det gjør oss sårbare på en del av de tingene, men det gir også helt andre muligheter her. Og det må vi bare bruke til vår fordel. Siste ord til deg, Nils. Siste kommentar, ja. I denne settingen skal vi ikke være så veldig redd for spillbransjen, for de er våre allierte. De vil heller ikke tappe penger inn på dette området. Da sier jeg tusen hjertelig takk til dere, og så skal dere også få da denne lille sånn påskjønnelsen med håndklær og hjertelig takk. Og hjertelig takk. Og hjertelig takk. Og sånn, ja. Og hjertelig takk. Og hjertelig takk, og så får dere flasker også, så får vi bli enige om hva.